Straks er Trine Rein med en haus, ja. Av Oslo unge... Oslo Song Children og ja. Tracy Gospel Choir. Jeg er klare her i studio, men aller først så skal det handle om din helse. Og i dag så skal vi snakke om barn med medfødt hjertefeil og det å drive fysisk aktivitet. For det kan kanskje være litt vanskelig å vite hvor langt man skal gå og hva man kan gjøre. Hjerte for trening, det er om nettopp barn som er født med hjertefeil, og også og sammen med en del kjente idrettsutøvere som har vært med i denne boken. Vi har med oss her Simen Aronsen. Hallo. Hallo. Nina Solheim, deg er det mange som kjenner, og Per Morten Fredriksen, du er forsker i barnehjerteseksjonen. Jeg har lyst til å spørre deg aller først. Bør barn med medfødt hjertefeil trene? Ja, det synes jeg helt klart de skal gjøre. Det er bra for den motoriske utviklingen og fysiske utviklingen, og ikke minst den sosiale utviklingen for å være sammen med andre barn. Du, hvor omfanget av barn som er født med hjertefeil, som har fått en sånn problematikk de første leveårene, hvor stor er den? Tenker du på antall? Ja. Ja, det fødes ca. 500 nye barn hvert år med medfødt hjertefeil. Så det er en stor gruppe? Ja, det er en ganske stor gruppe. Og det er flere og flere som overlever også, sammenlignet med la oss si, for 30-40 år siden. Så det er en stor og voksende gruppe. Simen, ja? Du har hjertefeil. Fortell litt om hva er det som er feil? Det jeg vet er at det er to hovedpulsårer til hjertet som har byttet plass. Ja. Og det har gjort at du har måttet lete litt for å finne den rette idretten for deg. Du prøvde litt på fotball. Hvordan gikk det? Nei, det gikk dårlig. Jeg ble hengende etter hver eneste gang. Også... Hvordan var det? Nei, det var ikke noe moro. Nei, det var jo dumt spørsmål av meg, for det er jo selvfølgelig. Ja. Andre ting du har prøvd? Jeg har prøvd svømming også, men der lå jeg også langt etter, men så fikk jeg en sånn der eget svømmekurs. Ja. Men altså, hjertet ditt, hvordan fungerer det sånn... prosentvis? Vet. Jeg tror det er 63%. 63%, ja. Mm. Og hva betyr det for deg sånn, i det vanlige liv? Nei, det betyr jo at jeg ikke er fullt sånn... Jeg blir fortere sliten enn andre. Hvordan merker du det sånn, i det vanlige livet? Nei, jeg merker det vel egentlig ikke. Blir du anpusten liksom, eller hvordan når du... Ja, jeg blir mye fortere anpusten enn alle andre. Ja. Men Simen, så har du klart å finne til en idrett der du gjør det kjempebra. Fortell om det. Hva du har funnet frem til? Jo, jeg har funnet frem til taekwondo. Det er veldig spennende og moro. Her ser vi deg på trening. Fortell litt hva du gjør her. Der sparker jeg på en puter. Men du har kommet veldig langt i graden her. Fortell om det. Nei, jeg har kommet til blått belte med en rød stripe på siden. Og snart skal du? Til rødt belte. Det er rødt belte. Men den der idretten du holder på med her, det ser jo ut som det er veldig slitsomt. Nei, det er ikke så slitsomt. Så det, sånn kondismessig så er det ikke så slitsomt, er det det? Jo, noen ganger, men ja. Men det passer til deg, og det er det som er så fint, fordi at du har nå fått med deg din helt, Nina Solheim, som er vår store utøver inni dette her. Hva synes du om Simen her? Jo, jeg synes det er kjempepositivt og inspirerende også for andre barn å være med i sporten taekwondo. Og det er jo ikke sånn at jeg er jo blitt god inn i en kampsport, men det er jo ikke gitt at alle skal ha den elitesatsingen der man skal være toppidrettsutøvere. Det er det som gjør det så fint med taekwondo at det er så bred sport, at man kan ha selvforsvar, mønster, liksom som du så Simen gikk her. Så det er veldig bred idrett, altså. Det betyr at man tidlig kan få en slags mestringsfølelse som er veldig viktig i alt man driver med her i verden, for å si det sånn. Ja, absolutt. Og det er jo... Taekwondo stammer jo fra Korea. Og det er i forhold til disiplin, respekt overfor andre. Det er veldig viktig. Det er en stor del av den teorien man lærer når man har grunnkurset i taekwondo. Simen, hvor mye trener du på dette? Jeg trener sånn cirka 7 ganger i uken. Wow! Det var mye. 7 ganger, og hvor lenge da? Gjerne
1 til 2 timer. Ja. Du er litt hekta, med andre ord. Ja. Ja. Og det med hjertefeil, det jo imponerende, Per Morten. Det jo det. Ja, det kjempebra. Hun har jo utgangspunktet en ganske komplisert hjertefeil, som man må operere veldig tidlig på, og så har han en korreksjon som gjør at han gjør det ganske bra, han klarer det ganske bra. Men jeg ganske imponert over hvor flink han Per Morten, vi var inne på det her også med Nina, dette med mestringsfølelse når man i en sånn situasjon. Si litt om hvordan disse barna har det, og føler seg, som du sa, du... Ble hengende etter og i det hele tatt, ja. Det det vi vanligvis hører, at de ikke klarer å henge helt med, enten at det gjelder utholdenhet, som det vanlige, men også i forhold til styrke og koordinasjon, og da også blir de skadelidende i forhold til sosial tilpassning, enkelte. Nettopp. Og det med mestring helt avgjørende for at de skal klare å henge med, og at han har funnet den idretten her, kjempemorsomt, og det det vi forsøker å inspirere barna til å finne idretter som de kan være med på, også oppover i alder. Men som foreldre, får du et barn med hjertefeil, så blir du jo bekymret, og da vil du jo passe på at, vær forsiktig, er ikke det en naturlig reaksjon? Jo, overbeskyttelse er en vanlig ting, så det å komme, det jeg har holdt på med mye, er jo å teste barn på tredjemølle til se hvor mye de orker. Og det er en ok måte å få teste ut både for barna og se hvor mye de tåler, og ikke minst for foreldrene og se hvor mye barna tåler. Men hvis du da, når du på en sånn tredjemølle, har du vært der forresten? Ja. Hvordan det når du liksom presser deg helt? Hva dere ler dere? Jeg synes heller ikke det så moro på tredjemølle bestandig, bare så det jeg har sagt. Men hvordan er det, Simen? Nei, du blir jo helt utslått nesten. Ja, hvordan da? Sånn du... Tredjemøllen blir jo løper fortere og brattere. Så du blir sånn, veldig sånn andpusten. Blir du redd da, siden du vet at du har hatt det med hjertet? Nei, jeg blir ikke så veldig redd. Nei. Kan det skje noe? Naturligvis, det kan det. Men det har ikke vært noen tilfeller hos oss. Vi kontrollerer det jo ganske mye underveis med EKG og oksygenopptak og slike ting. Sånn at... Og den opplevelsen de får, at det blir veldig slitne, men at det går bra, og at de henter seg inn igjen, det er som det hele poenget. Mestring det også. Veldig, veldig mestring. Simen, nå har du Nina att med deg her. Jeg vet at hun er vel din favoritt, er hun ikke det? Jo. Er det noe du har spurt om, eller er det noe du har lyst til å lære av henne? Ja, jeg har jo lyst til å bli like myk som henne da. Like? Myk. Ja. Ja, hvordan skal du få det til da, tror du? Jeg må bare tøye... Er det dagen lang, da? Er det det som skal til? Ja, det er vel det. Du har jo treningsmengden. Så det er jo bare å tøye godt etter oppvarming og etter trening. Blir det ordentlig bevegelig? Går du ned på gaten, eller? Nei. Gjør du det? Jeg gjorde det i hvert fall. I dag, så vet jeg ikke. Men jeg gjorde det da jeg var aktiv, ja. Du har litt å gå på der, da, vet du, Simen. Ja. Det er jo greit, det. Målet ditt nå, det er å ta... Sort belte til neste jul. Til neste jul. Hva råd kan du gi ham til det, Nina? Simen har jo vært, kjempeflink, og han trener jo kontinuerlig hele tiden. Så det er bare å fortsette å være på alle treningene og stå på, altså. Men nå sitter det kanskje noen og tenker, Simen trener 7 dager i uken, det er jo mye, det er jo som en toppidrettsutøver, i hvert fall i forhold til din alder. Men litt trening hjelper vel også, du som er eksperten her, for andre barn som har denne type hjertefeil? All trening hjelper med hans type hjertefeil og andre type hjertefeil. Ja. Og det som er det viktige er kanskje å få kartlagt hvor mye man faktisk tåler, og at man får ekskludert en del idretter i forhold til den type hjertefeil man har. For det er enkelte idretter man skal holde seg unna, og så er det andre idretter man absolutt bør oppmuntres til å holde på med. Og det kan man. Men du, Simen, det er jo selvfølgelig viktig for deg å trene, men det må jo være noe annet med den treningen også. Ja, det er til å lære å forsvare meg. Åja, det var jo. Og så er det vel litt gøy, det. Ja, det er det. Ha litt venner der og sånt, kanskje. Ja, det betyr jo vel litt det også. Veldig hyggelig å ha deg på besøk, og imponerende det du har fått til. Og hyggelig med Nina og Per Morten, vil du berolige foreldre som har barn med hjertefeil, at de bør tørre å sette i gang med trening?
Ja, du bør absolutt sette i gang med trening, men igjen, da, du bør tilpasses, og du bør snakke med sin kardiolog, eller eventuelt da, få en test også. Og, fordi at enkelte ting skal man passe litt på, og det er avhengig av type hjertefeil veldig ofte. Takk for besøket. Tusen takk, Simen, og lykke til. Vi skal følge med på det svarte beltet ditt, vet du. Det er helt sikkert på du klarer. Vi i høst så kåret vi Norges vakreste hjem. Nå har vi vært hjemme hos i et av hjemmene, nemlig publikumsfavoritten, og pyntet det ferdig til jul. Det må du få med deg, men det må du også med det neste. Det skal vi få med oss, for nå står Trine Rein, Oslo Soul Children og Traces Gospel Choir klare. Vi skal høre en flott sang, Når klokkene slår. Vær så god.